President, det er litt av en branntomt den nye regjeringen kommer til. I dag hørte vi statsminister Støre si at folk i 8 år har blitt overhørt, oversett og overkjørt. I tiltredelseserklæringen brukte han ord som økende avmakt, behov for storrengjøring, redningsaksjoner og behov for å sikre nasjonal kontroll. Som om Norge har vært helt ute av kontroll de siste 8 årene. Men Norge har jo vært kåret til verdens beste land å bo i gjennom hele Solberg-regjeringens tid, og blir omtalt som det landet som har håndtert pandemien best. Selvsagt finnes det oppgaver som kan løses bedre, president. Men etter 8 år med Høyre i regjering står Norge godt rustet til å løse de utfordringene vi i fellesskap står overfor. Ledigheten faller, sysselsettingen øker, flere fullfører videregående, flere velger og består yrkesfag, færre faller utenfor. Dette legger grunnlag for en bærekraftig, inkluderende økonomisk vekst som utjevner sosiale forskjeller dersom den politiske viljen og virkemidlene er der. Men i Hurdalsplattformen innrømmer Arbeiderpartiet og Senterpartiet at forskjellene i levekår mellom fattige byområder og resten av landet øker. Likevel er politikken deres rettet mot vanlige folk i distriktene, ikke folk som sliter i byene. Byene derimot skal tappes for egne inntekter gjennom endringer i inntektssystemet for fylker og kommuner. Distriktene skal få gratis fergepriser og billigere diesel og bensin. Arbeidsplasser skal flyttes ut av Oslo, og pendlerfradraget skal økes. I tillegg skal skoleinntektssystemet endres slik at små grendeskoler med få elever får mer støtte, i stedet for å prioritere skoler i områder med store sosiale forskjeller og elever som sliter. Dette er politikk som øker forskjellene mellom by og land. Grender går foran Groruddalen, president. Strømprissituasjonen har gjort at det nå nærmest er statussymbol å møte på jobb med nyvasket hår i Oslo. Hadde det vært omvendt, altså nærmest gratis strøm i Oslo og skyhøye priser andre steder, så hadde det nok vært på med bunaden og fyr på faklene. Men med begynnerpriser på 20 000 kroner for bunader på husfliden, så har ikke folk som sliter råd til bunad, i motsetning til de som nå får gratis ferge og billigere bensin. President, i tiltredelseserklæringen sa statsminister Støre at regjeringen ville ta fatt på de utfordringene knyttet til levekår, sosial mobilitet og barnefattigdom i byene, og det håper jeg virkelig. Men for å være sikre vil Høyre i dag støtte forslaget som krever at regjeringen legger frem en stortingsmelding om levekår i byene. Norge er et for lite land til å sette by og land opp mot hverandre. Skal vi virkelig lykkes med de store utfordringene Norge står overfor, må vanlige folk først og fremst stå sammen, enten de bor i by eller bygd, i det landet vi er så glad i.